Dette her faktisk en overraskelse. Den heter Urban Rebel og på en måte ja, Volkswagens og selvfølgelig Cupras svar på kompakte biler som neste generasjon Polo kanskje. Det jo en litt kortere versjon av MEB-plattformen. Den har forhjulstrekk, skal ikke være veldig fokus på fart, men spenning. Forhjulstrekker 0-100 på rundt 7 sekunder, ganske lite batteri antagelig, og en lav pris skal de gå for her. Men se at, unnskyld, Cupra, de lover at det her skal bli en veldig kul og morsom bil. Og i stedet for ren fart, så skal de da fokusere på veldig bra kjøreglede, masse lydeffekter, masse lyseffekter, og gjøre en del ting som ungdommen synes kult, for Cupra skal jo være et ungdomsmerke. Det ikke så veldig mye vi kan si om bilen enda, annet enn hva vi ser her. Det veldig skulpturert fasong her. Det jo veldig ungdommelig. Ikke så rå som konseptene vi har sett, med en enorm bakvinge på. Men du ser kraftige luftinntak på fronten, som henspeiler selvfølgelig til fossilbiltiden. Og så har du jo triangellysene, som skal være det nye kjennetegnet for Cupra. Og så har du den lysende tribalen i front. Veldig skulpturerte, kule speiler. De får vi sikkert ikke se i produksjonsutgavene. Lyssatt Cupra-logo på siden. Svære 20-tommere, faktisk. Kommer sikkert heller ikke i produksjonsutgaven. Men jeg liker det jeg ser. Og så har den på en måte sånn hjelmdesign. Det skal også den Kawasaki vi skal se på senere også ha. Det vil si at han har farget karosseri og tak, mens A-stolpen og bakover, helt til D-stolpen, den farget svart. Veldig skulpturert tak på den, kule takspoiler, og hekken jo helt nydelig da, med trekantformet baklys. Gleder oss til å se mer av den bilen her.